en gang skulle den slutt, og så setter vi oss ned, og så begynte vi å drodle om kanskje vi kunne gjøre noe sammen. Så hadde Thor veldig lyst til å gjøre noe for det norske folk, at vi kunne få det norske folk ut og sykkel. Men det, den kosen som vi var ute etter, så at hele familien kunne bli med og sykkel, både de små og de store. Så det er ikke et sykkel.